vet ikke hvordan forholdene er da. Ja. Altså, jeg kunne tenke meg det lurer med topplene når det på toppen. Nei, det kom noe med mopederne, ja. Ja, det er blåsene der. Det blåser ikke så mye nå, tror jeg. Fin oppdrift i dag, Reidar. Ja, på den første turen så var det jo bra. Men nå var det litt sent på dagen. De oppholdstingens luftstrømmen begynte å bli svage. Så jeg datte igjennom etter ca. Ja, 15 minutter i lufta. Hvor høyt var du i dag, totalt? Jeg var oppe i 1400 meter. Hvor lenge har du drevet med hanggliding da? Jeg drev i 2 år nå, og flytt. Men hva er det som må til da for å drive med hanggliding? Ja, først og fremst... Bortsett fra selve... Glideren? Ja, først og fremst må du være 16 år. Mm. Så må du ha hangglider-sertifikat som du får gjennom Norsk Aeroklubb. Det består av 5 trinn, det er de 2 første elevtrinn. Og først på trinn 3, da er du lov til å fly på egen hånd. Og de 2 siste trinnene, det er erfaringstrinn. Mm. Hvilke trinn har du? 4. Når fikk du det? Det fikk jeg nå i vår, etter å ha flytt i termik. Hva er det for noe? Termik, det er varme oppholdstigens luftstrømme. Det må til for å få 4-eren. Ja, du skal flytte noen timer i termik. Har du hatt bruk for denne fallskjermen din noen ganger? Nei, den har jeg aldri fått bruk for. Og jeg har aldri hørt om noen her som har fått bruk for den heller. Det er i grunnen bare noe du skal ha, ikke noe du prøver eller bruker. Eller. Er det farlig å drive med hanggliding? Med skikkelig opplæring etter det norske safepro-systemet så er det en relativt trygg sport. Fitte rakkeren, hvis du skal drive med hanggliding, så får du gjøre det ordentlig da, for du... Beer joint.